Hello, gamle venn. Hei på deg, gamle venn. Litt yngre enn meg da, men gamle Ja. venn er like. Men tenk deg det, nå er vi her igjen med en ny låt Ja, vi er. i full gang. Det er ikke verst det, egentlig. Til å Nei, være... det er ikke verst. Det er ikke verst. Det er ikke verst. Vi er ikke på verst. Nei. Men nei, det er sånn hva du mener. Det er ikke verst det, nei. Det er ikke verst. Nei, så jeg synes jo det at det er litt stas. Det er litt synd at du er på Bjerke og jeg fremdeles er på Gran Canaria uten at vi egentlig har muligheten. Men nå har det jo løsnet ganske bra opp, så nå kan vi kanskje se hverandre om ikke så lenge i face to face. Snart kan vi se hverandre og få gitt hverandre en midt på trynet, sånn som vi har snakket om og planlagt i mange år. Ja. Men så nå er det endelig kan vi treffe hverandre igjen på en skikkelig måte. Ja, en springskalle skal det bli da. Ja, jeg tenker den kommer til å løpe fort. Ja, ja, men vi har jo en ny låt nå som heter Mad Money, og det som er litt morsomt er jo det at vi har jo holdt på i snart 50 år, og vi har jo egentlig aldri brydd oss noe særlig om penger. Penger har jo ikke liksom fokus for oss når vi har drivet og holdt på i disse årene. Men vi har jo alltid gjort det ganske bra, men det har jo vært noen ganger, det har vært vanskelig å få tak i pengene, selv om det ikke har vært... Ja, det har jo det, men det er riktig det du sier, for vi har jo, vi egentlig så synes jo det var veldig morsomt å holde på, men at du kunne tjene penger i tillegg til at det var morsomt, det var jo bare en bonus. Ja, det var, ja. Men jeg vet ikke om du husker når vi spilte i Trondheim, på H-klubb i Trondheim. Jo, jo, jo. Honoraret var ikke stort, eller jeg tror det var 2.500 kroner, som var, det var en av de aller første jobbene med Primavera, og honoraret var 2.500 kroner, men det kom jo ikke noen folk. Nei, det var kanskje en 7-8 stykker som var for å se på oss da. Det var bare oss tre som visste hvem vi var, vet du. Ja, ja. Det var det som grunnen. Ja. Primavera så hadde sånne annonser hvis vær Sammy Davis junior, og det var... ja, hvis vær, ja, ja. Men altså, der... det var så lite folk at det var ikke noen penger som kom inn i kassa til de som var arrangørene. Det var H-klubb var det vi spilte på, og da hadde jo ikke han som arrangerte, han hadde jo ikke noen penger. Husker du hva han gjorde? Vi satt jo der hele natta og ventet for å få penger. Ja, jeg husker han måtte spille poker for å få inn, for å vinne penger i poker, så vi måtte sitte og vente på han langt utover den kvelden og natta for at han skulle ha penger. Til slutt kom han. Han var på loftet og spilte poker mens vi satt nede. Vi hadde jo ikke noen penger, og så var det sånn at vi måtte betale hotell og utgifter, reise og sånn selv også. Det var liksom inkludert i de 2.500 kroner da. Så hvis vi ikke hadde ikke penger til å reise hjem heller. Jeg husker veldig, i tillegg til det, så jeg vet ikke om du husker at jeg fant en litt sånn en konga-trommel sånn, som jeg hadde trommet på, som var fryktelig irriterende. Det husker jeg. Men det er ikke sånn, det er mulig at du har for å få tid til å gå fortere. Nei, det husker jeg ikke. Men jeg husker vi satt ute i gangen der og ventet på at han skulle komme. Og annen gang også, som jeg husker var vanskelig å få pengene, det var når du og jeg, det var med, for det første var med Primavera, men dette andre var med på Disco World i Strømmen, hvor du og jeg hadde på. Det tror jeg var, det var jeg også helt i begynnelsen med Fals Mathisen. Og da var det heller ikke så mye folk som kom for å se på oss. Det var ikke så mange som... Nei, men da tok du drammenseren fram i deg. Den litt brutale. Ja, det var han som etterpå, når vi pakket sammen og skulle dra, så ville ikke han betale. Han, jeg vet ikke hvorfor, han hadde ikke noen grunn for hvorfor han ikke ville betale. I hvert fall, jeg ble forbanna. Og så sa vi som kom, faen, vi skal ha pengene våre og sånt nå. Og så plutselig så spratt han opp. Dette var sånn kontor på bakrommet. Og så var du og Holbeck Hansen, som var manageren vår. Dere var jo der ute, og så hadde vi jo med noen lydmann antagelig, som alle var ute i lokalet der, mens jeg var inne på kontoret for å hente de penger. Og så plutselig så bare spratt den opp og låste døra. Og så fløy den på meg da. Jeg hoppet rundt bak
bak skrivebordet, fikk velva skrivebordet mot den og greier og sånt, og han var utforbannet da, han var og han skulle ikke betale for noe, jeg synes antagelig at vi var jævlig dårlige da, og det var den, det var den jobben hvor du sovna bak scenen også. Ja, det husker ikke jeg jo, jeg husker det. Men du, jeg skulle introdusere deg. Jeg hadde hatt en sånn stand-up monolog, og så bare, å, nå er min navn her, ta Mathisen, og så bare, Ja, men du, jeg satt bak scenen, vi hadde jo, men altså, jeg var trøtt, for vi hadde jo reist langt, vi hadde jo holdt på lenge å spille, så det var jo en grunn til det. Men du hadde jo så ufattelig lang, kjedelig, elendig monolog, og det så satt jeg bak, og så blir det aldri ferdig med det. Så satt jeg og duppa bak scenen, og så bare, nei da, du var jo flink, det var jo kjempemorsomt det du sa, men jeg hadde jo hørt det før. Men i hvert fall så sovna jeg. Ja, så hadde jeg sovna rett og slett, altså bak scenen. Og så hører jeg bare langt i det fjerne, så hører jeg, ta Mathisen! Mathisen, det var jo noe kjent. Jeg skulle komme ut, altså bare med sånn. Og du så det med en gang, vet du. Jeg prøvde så godt jeg kunne å skjule den der. Men det så du. Synge, jeg får jeg lov til å barbere din marsvin og sånt. Altså. Det er så surrealistisk, altså det er sånn. Men det var jo, vi hadde jo masse sånne turnéer, og honorarene var lave. Og sånn, men de ble jo bedre etter hvert da, det gjorde de jo, ja. Men ene, transporten og sånn ble ikke så mye bedre. Jeg husker, vi vet ikke om du husker når vi var med Primavera, når vi skulle fly fra, er det Geiteryggen, eller det heter den flyplassen, tror jeg, Skien. Vi hadde spilt i Skien med Primavera, og skulle jeg husker det. Fly med Teddy Air. Teddy Air, ja, fy fader, jeg husker vi satt i det Teddy Air flyet. Og så, og det var og jeg var jo allerede skeptisk, og det tror jeg Jan også var. Du var litt tøffere da, for du tenkte ikke noe særlig på at dette kunne gå galt, men jeg tenkte jo litt på det, for dette var så dårlig ut, så husker han når han, kapteinen kom, han klarte nesten ikke gå, han så jo helt håpløs ut, det husker jeg. Jeg skalv over hele kroppen, og det var synd på han selvfølgelig, men han passet jo ikke til å fly. Men når vi ja. Husker du det? Og så satt den seg, og så begynte vi begynte å rulle bortover, hvis ikke jeg husker. Så satt vi utover på... Ja. Og så så jeg bare at det var en fyr som løp på siden av flyet med sånn der lykt, ikke sant? Og bare gjorde sånne tegn. Og så stoppet flyet, og så fikk vi høre at det var noen som hadde falt under flyet, ned på rullebanen, en eller annen sånn viktig del da. Men det skal vi prøve å sette på igjen. Vi skal prøve å sette den på igjen, så bare vent litt grann. Fy faen, nei. Da tror jeg Jan hadde, fem sigaretter i munnen på en gang. Men da, jeg husker ikke hvordan vi kom oss, men vi hadde spilt i Skien, skulle vi spille i Bergen. Så... Vi kjørte til en annen by. Vi tok taxi. Og så tok vi tog fra et eller annet Skien eller noe sånt til Gardermoen, og så fløy derfra. Vi gjorde det også. Men det morsomme var det at det er Teddy Air, hvis ikke jeg husker helt feil, jeg er ikke håper at vi blir saksøkt av dem nå, men jeg tror de gikk over henne en stund etter, men jeg er ikke helt sikker. Dagen etter, ja! Det var siste flyet som de prøvde å ta av med, det var med oss, og det var bare oss tre også. Ja. Jeg tror det var noe andre ombord. Nei, jeg tror ikke det. Hvis det flyet hadde tatt av, så hadde jo, da hadde det vært enden på Primavera, antageligvis. Og det hadde aldri kommet ned igjen. Så. Nei, jeg var ikke i livet. Men var sikkert, de gjorde det sikkert så godt de kunne, så skal ikke kimse av Teddy Air. Men akkurat den kvelden var det ikke noe særlig bra for dem. Nei, men så det var jo... Det var liksom en stor... Da, oppgang fra at vi spilte for 2500 kroner i Trondheim til at vi da tok fly og hadde Teddy Air som skulle fly oss til Bergen. Og jeg husker, du husker etter at vi slutta med Primavera, så hadde vi jo kjempesuksess med Fylla og Skylla og en del sånne, det var ganske, en periode der vi var ganske big time da. Husker ja. Vi hadde fått sånne, vi fikk av, jeg tror det var Dobber, ja.
en Kristin som vi kjente på Dobber, som utstyrte oss med sånne som vi hadde, sånne, som vi kalte for vemjakker, hvor vi gikk rundt i, ja. Vi var høyt oppe på hitlistene, og vi hadde sånne ja. Og litt sånn fancy sveiser og alt mulig sånt. Det så bra ut, rett og slett. I hvert fall så synes vi det selv. Vi så bra. Vi synes i hvert fall at vi så veldig bra ut. Ja, vi synes jo at vi hadde vemjakkene våre. Og husker du da, når vi skulle være vanskelig å ha med å gjøre, vi var så populære. Vi var på en ferie på Vestlandet, og du og jeg, vi tenkte nå at vi var på førsteplass på hitlistene, vi hadde fulle hus overalt, vi var kjempepopulære, alt var helt topp. Tenkte vi, nå må vi bli vanskelig å ha med å gjøre. Det kan ikke gå rundt å være så joviale som vi er, nå må vi bli vanskelig. Og jeg tror vi klarte, jeg har regnet på det, jeg tror vi klarte det i 23 minutter å være vanskelig. Jeg husker jeg leverte tilbake et rekesmørbrød til, som jeg hadde kjøpt på båten der, sånn, og påstod at det var alt for få reker på det, men det er vanskelig det, det blir. Jeg hadde telt rekene, og så påstod jeg at det var internasjonale regler for rekesmørbrød, at det skulle være minst 23 reker på hvert smørbrød, og det, da var det vanskelig, altså. Så vi, men vi kom oss gjennom det også. Så vi, ja. Jeg tror ikke det er det letteste vi har, altså det å være vanskelig, altså det kommer litt an på hva slags vanskelig du skal bli, altså hvis du spør min kone, så tror jeg nok at vi får litt forskjellige svar, men det er noe sånn. Men det er ikke så lett å gå fra å være sånn artist liksom, som da har 7 stykker på H-klubb til at du har fulle hus overalt, at du er kjempepopulær og alt noe sånt. Det er en utvikling som er vanskelig å ta, og utvikling i hele tatt er jo veldig vanskelig å skjønne mens du er i det, ikke sant? Hvis du tenker liksom alle de tingene som har skjedd opp gjennom tidene, liksom når folk liksom drev, var kjemperike fordi at de solgte is til restauranten i USA, og så når da kjøleskapet kom, så var det liksom sånn at de er det som drev med is, de vil ikke begynne med kjøleskap, for de sier, nei, det er bare, det er ingen som gidder å gjøre det, og sånn, ja, men det er veldig fint med sånn kjøleskap, du kan ha matvarene kaldt i huset, er du gæren, det er jo en dame som har en sånn svær hvit kloss inne på, ikke sant, og så på kjøkkenet sitt liksom, så kommer aldri til å bli noen ting. Og vi kan jo si at det har jo blitt ganske, kjøleskap har jo kommet for å bli. Men, det har det, altså, det er absolutt, det vet jeg. Men det er liksom sånn, og Kodak som ikke ville satse på digitale kameraer, og det er jo mange sånne ting som har vært opp gjennom historien, og det er vanskelig å skjønne, og jeg husker da at vi, den første LP'en som vi ga ut etter Primavera, det var en plass som heter Fusk. Stemmer det? Ja, og når det kom ut, så husker jeg det at vi, da var akkurat når CD'en kom, da gikk vi liksom til Sonett, da, som var selskapet vårt, og så sa at vi må utgi denne på CD, og da sa jeg, nei, er du gæren, altså, det er bare Pink Floyd og Dire Straits og sånne som kommer ut på CD. Og dette var da kanskje i september når den platta kom ut, og før jul så var den ute på CD, så selv selskapet engang skjønte ikke hvor fort det skulle gå, ikke sant? Og det at vi nå kommer ut med en, altså så hadde du liksom da Napster, som var sånn folk stjal musikk. Når jeg kom med selvbiografien min i 2004, så var jeg på Universal og pratet med økonomidirektøren der, fordi jeg hadde kjøpt 100 bøker som de skulle gi til plateforretninger og sånt da. Og så sa jeg, men dere må jo nå ta grep, og så må dere begynne å lage et sånt opplegg hvor folk kan laste ned musikken og gjøre musikken digitalt på nett, liksom. Og da sa jeg, nei, kommer aldri til å bli noen ting det vi aldri skal gjøre. Og så kom den der svensken, og så startet de opp med Spotify i stedet. Plutselig så var han og tjente mer penger enn på meg. Ja, tenkte jeg det. For at han bare hadde den, altså noe de andre hadde sagt nei til å gjøre. De hadde alle forutsetninger, de hadde all musikken, de hadde alt mulig, men de ville ikke gjøre det. Så det er veldig vanskelig å skjønne historien mens du er oppe inn. Ja, for du tror ikke at det kan skje. Nå tror jeg det kanskje endrer seg nok, for nå tror jeg folk skjønner at alt kan skje. Men jeg husker faren min, han hadde akkurat kjøpt seg svart-hvit TV,
nytt svart-hvit TV, og jeg hadde fått nytt farve-TV, rett og slett på grunn av en jobb jeg gjorde, så fikk jeg farve-TV. Og faren min var oppe, Joku, far, var oppe hos oss og så på TV, og satt der og suttet og var litt misfornøyd, og skjønte ikke noen på alle de fargene, han ble så veldig forvirret og sånn. Og han sa til meg, nei, Tom, dette her er bare blaff, dette med det farve-TV kommer aldri til å bli noe populær, for det er så forvirrende med så mye farger. Så han var jo litt misunderlig da, men han tok feil, rett og slett. Så det men den utviklingen, den har jo vært enorm fra vi startet opp da, til nå. Det er jo helt vilt. Ja, helt, helt vilt, og det bare fortsetter også, ikke sant? Så det er jo det, og den nye låta vår, som heter Mad Money, den er jo egentlig en sånn låt som egentlig handler om... om da ikke kryptovaluta liksom, men det at sentralbanken og sånn egentlig vil innføre akkurat sånn som Bitcoin, og det kommer til å bli Fedcoin, og i Norge kommer det sikkert til å bli Norcoin, og man holder på på noen ting som man egentlig tror, ja, det kommer ikke til å skje fort og sånt nå, og denne låten heter Mad Money, og han i Dire Straits, han skrev jo den Money for Nothing. Ja, Money for Nothing. Det handlet jo om da folk som tjente penger, popstjerner, som fikk penger for å være på MTV og hoppe rundt som idioter, ikke sant? Og nå tar jo vi det litt steget lenger, for nå handler det om sentralbanker og politikere. Ja, da har vi tatt det. Så. Ja, så nå, jeg tror at noen mennesker kommer til å tenke at dette er veldig sånn utypisk Falsk Mathisen-låt på en måte. Men det ja, det er jo det, men det er jo ganske, men det, det ligger jo veldig mye i det da, likevel. Ja, men altså, hvis vi går tilbake da, til Fusk, så var den første låta som åpna den første hjelpen vi ga ut etter Primavera. Mm. Og var jo det en låt som da, på samme måte, altså den handlet den gangen om korrupte politikere. Faren min hadde fortalt meg om at det var så mye korrupte politikere i Drammen. Som for å få bygningstillatelser og alt med det sånt da, så det var egentlig det den teksten handlet om da. Ja. Nå handler det bare egentlig om hele verdens politikere. Vi har tatt det liksom fra Drammen og tatt det ut til den store, ja, du, litt, ja. Store verden. Ja, det er ikke det. Men vi var jo, det som var greia med de tekstene som vi lagde, apropos det med utvikling, vi hadde de tekstene vi lagde den gangen, når vi satt og skrev tekster, du og jeg, så var vi veldig sånn samfunnsfokusert uten at vi egentlig tenkte på det. Det har jeg tenkt på etterpå, at vi tok tak i sånne ting som på en måte folk var opptatt av, men som vi bredde opp til litt humoristiske ting, og så var det faktisk en del alvor i det, og det har jo folk begynt å se nå da. Ja, men det er jo sånn som altså, både musikere og komikere og alle sammen, det må jo på en måte gjenspeile samfunnet. Det er jo det du må ha noen inspirasjon til å skrive om og sånne ting, og men den låta Fusk, det er jo en veldig sånn samme type, hvis folk, altså, det er Marius Müller som synger den låta, men det var jo vi to som skrev den, og så var det da Marius som sang, og så hadde han, var jo han som var tekniker og spilte inn og sånn. Ja. Samme måten enn nå, så er det jo egentlig akkurat sånn vi har gjort det nå, for du og jeg har jo skrevet låta, men det er jo Bjørn W. Jørgensen har gjort den samme jobben som Marius gjorde for oss liksom. Så dette er en låt lagd akkurat på samme måte som vi lagde Fusk, og er, jeg synes at den låta er egentlig bare en oppfølgelåt til Fusk i 86. Ja, det er liksom Fusk del 2. Ja, så det er liksom og jeg føler at som de typene vi er da, så kan vi egentlig tillate oss i dag å gjøre akkurat hva vi vil. Altså, ja, men du vet, det har vi jo alltid gjort da. Vi har alltid gjort, og når du og jeg var fornøyd, så holdt det for oss. Og vi kunne gjøre mye ting som vi tror nok at vi hadde fått litt mer trøbbel i dag hvis vi hadde gjort det. Men den gangen så på en måte gikk det helt greit, fordi vi sto for det, og vi hadde ikke noen problemer med det. Og egentlig så har det vært veldig få som har reagert veldig negativt på ting, ja. Utrolig nok. Men det er jo sånn, ja, men det er at du kan liksom gjøre som du vil, og jeg synes du hadde jo verdens beste replikk i Aftenposten, når du ble spurt om
Hvorfor vi sang på engelsk nå? Hvor du svarte at ja, det mye enklere at vi synger på engelsk enn at hele verden må lære seg norsk. Ja, det er jo svart. Det er bare helt genialt svart, svart altså. Og det er jo sant, det er jo ikke noe grunn til at altså, hvis ABBA kan synge på engelsk, så kan jo vi også synge på engelsk liksom. Det er jo ikke noe, ja, ja. Det er ikke noe forskjell på det, men det er klart at det er noen få som har sagt at vi håper at det neste låtet er på norsk og sånt da. Og vi vet jo ikke hvor mange låter, men vi har to låter til nå som vi er, vi venter bare på at vi skal komme ned hit, for det, vi synes, jeg synes personlig at det har vært litt sånn, det er merkelig at vi sitter i studio her, og du sitter i studio i Norge. Ja. Selv om vi er jo veldig heldige, for vi har jo sånne veldig greie folk da, som hjelper oss. Sånn som ja, det har vi. Vi var i studio i Norge med da Jonny Skalleberg og Rasmus Eide, som jo er til det, som har reist med oss masse på turné, og som er gode kamerater av oss og sånn, som jo da stiller opp for oss å gjøre, og det er jo, det synes jeg er... Ja, det har vært helt, helt utrolig, så det er utrolig hva vi har klart å gjøre i denne perioden her, og jeg merker jo på, når jeg ble stoppet mye mer nå og spurte til autografer, enn det jeg gjorde bare for, si, 40 år siden da. Nå vil du snakke lang tid. Ja, jeg har jo noen geiter hos naboen her, hos meg, som prøver å ri på beinet mitt når jeg går forbi der. Altså, nei. Ja, de kjenner deg igjen, ikke sant? Nei, det er et eller annet. Nei, det er han! Ja, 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 veldig bra. Nei, det er det. Så, nei, så jeg tror vi er på vei til noe. Nå har vi jo en, vi har da to låter til som jeg, som er så godt som ferdig, som jeg også er nede i studio med der, så vi venter jo da egentlig bare på at du skal få sæla på nå, som ja. Det har blitt bedre. Det er jo helt synssykt at vi ikke kunne vært, jeg har jo ikke vært noe sted på altså siden sist gang vi var sammen, det var sist gang jeg var ute og reiste, og det var jo begravelsen til han. Ja, og det var rett før, det var jo akkurat når det startet. Det var dagen før det startet, ja. Egentlig. Ja. Så det var jo liksom... Så det har vært rart, men det har også vært liksom fantastisk at det går an å bare liksom sitte på hver sin del av kloden og både skrive sammen, sånn som vi gjør nå da. Det er jo på en måte sånn, ja, ja, ja. Sånn også. Men det skal du ha, vet du, og din kjære Ingunn, dere har vært superflinke til å jobbe med nettet og drive på, så den drivkraften der har vært helt, så det tar jeg meg tupen og virkelig bøyer meg i strøket. Da kommer jo på historien, husker han fyren, hvor var det en da, som prøvde å rive av tupen for jeg. Ja, du vet hva, det var på Stord, for at du hadde jo stadig den meldingen, og nå kommer Tom Mathisen inn med sin nyeste tupé, se på han nå det. Og da husker jeg så godt at det var en som satt og type litt sånn der, litt sånn småskummel type på første rad. Plutselig så var han oppe på scenen, vet du, og tok tak i håret mitt, og skudde av meg til pen. Ja, han ble litt skuffet. Det er det dårligste trikset i boka, ikke sant? Det er sånn, når du begynner å bli skallet selv, så begynner du bare å fokusere på tupen til kameraten din ved siden. Jeg spurte folk, kan dere se hvor strikken går og sånn, ikke sant, på scenen? Ja, men det var jo mange som trodde at du hadde det. Jeg fikk en sånn blikk, ikke sant, sånn tupé-blikk, hvor du liksom ser på folk, er det det eller er det ikke, liksom, og så er det så lenge på. Du hadde jo så jævlig dårlig sveis en stund, og en stund så hadde du akkurat samme sveisen som Gro Harlem Brundtland. Det husker jeg, og jeg trodde du, og så så jeg et bilde av Gro Harlem Brundtland på første siden av Aftenposten en gang, og så tenkte jeg, det er ikke mulig, men å ta rett. Det er ikke mulig, altså. Jeg hadde faktisk samme sveis som Gro Harlem Brundtland. Men hun har jo alltid hatt god smak, hun, altså. Ja. Ja, da. Nei, men ja, vi får kanskje la folk, vi har jo laget en video til denne låta også, og det problemet er jo selvsagt at i og med at vi ikke har vært sammen, så har vi vært litt sånn, vi har vært litt begrenset av hva vi kunne gjøre, men vi var så heldig Trygve Inderli, da det er jo en veldig god venn av oss, og en veldig
flink fotograf. Kjempeflink fotograf. Og han hadde da tatt bilder gjennom et helt show som vi hadde. Ja, visst. Så vi har brukt de bildene, og så det jo liksom med teksten og alt med sånt. Så jeg føler at denne låta egentlig en alla fusk. Det en alvorlig låt. Og den handler da om at verden jo helt neddynga I gjeld. Ja. Og det jo liksom, det begynte egentlig når USA tok, altså dollaren var jo bundet opp imot gull, og så tok Nixon av da dollaren av gullstandarden, og det gjorde at politikerne bare kunne begynne å trykke så mye penger de ville. Og etter hvert så har det trykt og trykt og bare lagt mer og mer gjeld, og det har vært mer og mer gjeld. Og I 2008 så var det som en sånn kjempe luftballong som gikk rett I bakken. Men I stedet for å gjøre noe da, så bare fylte det på med enda mer penger. Ja, det det. 40%. Og nå mot slutten nå, så det altså 40% av alle penger som eksisterer I verden, de har blitt kreert og skapt på datamaskiner, altså hvor bare sentralbankene har, I de siste 15 månedene, 40% av alt 5000 års penger, som plutselig bare fordi at man ikke har, det ikke målt opp imot noe. Og det jo det som mad money. Det ja, ja. Fullstendig. Det må vi jo lage låta. Ja, vi må jo lage låta sånn. Ja. Så, så dette jo vårt lille Bob Dylan moment. Ja. Mad money. Så, men det tøft. Det I hvert fall blitt, jeg synes det har blitt en tøff låt I hvert fall, og den tøffe videoen med de bildene. Det som gøy nå at vi behøver egentlig ikke å liksom, vi bør ikke være morsomme, vi bør ikke ha noe hit, vi bør ikke ha noen ting I hele tatt, vi gjør det vi synes stilig, og ja. det har, som du sa I sted, det har vi alltid gjort. Og, vi har alltid gjort det, og det annet ting vet du, som som morsomt, for at hvis noen hadde fortalt meg det for eksempel for 30-40 år siden, da, at jeg skulle spille kirkekonsert I Bøl kirke, og at presten lurte på om ikke jeg kunne synge 1000 grunner fikk av 60 I kveld. Hvis noen hadde fortalt meg det, at det var en situasjon jeg skulle komme opp I, så hadde jeg jo aldri I verden drømt om det. Og du, hold deg fast nå. Holder du deg fast? Nei, jeg holder meg fast. Jeg sitter... Nå skal jeg skryte av meg selv. Fordi at på 27. november så får jeg Østensjø Rotarys æresmedalje for innsatsen I kulturlivet og for godsnakking om området. Da. Det kanskje mest godsnakking om området. Men tenk deg det. Det helt rått. Det hadde jeg heller aldri trodd. Så det litt stolt av. Altså. Men nå kommer jeg på en ting som enda verre. Og det 27. oktober, ja. 27. oktober, jeg får en melding på øret her. 27. oktober. Men, ja. Ja, det stor fest da, eller? Da kommer kongen, og da kommer... Nei, det kommer veldig mange, og så det taler, jeg skal holde tale, og han som skal antageligvis gi meg medaljen skal holde tale, og altså, det blir storveis. Så det blir å svær med olje, vet du. Rottari, hva det da? Rottari, det høres ikke bra ut, altså. Rottari. Nei, det veldig bra, vet du. Det har holdt på mange år. Det bare at vi har ikke vært, vi har aldri vært noen loge mennesker. Nei, det det. Ja, det høres interessant ut. Ja. Det interessant. Du, hold deg fast igjen. Det Kuppern, Anne-Kat Vestli, Tove Nilsen. Og meg, som vi får den ikke samtidig da, for de andre kan ikke være til stede, men så det I godt selskap, så det var litt skryt. Ja, nei, men det bra. Nei, men vi har våre myke sider også. Ja. Få folk tror det, så har vi det. Så, ja. Men da det kanskje på tide å introdusere den nye låta vår og så si at om et par måneder så kommer det en til og så kommer det enda en til så vi I gang dette da et lite sånn du kan si dette kanskje et album kutt hvis det var men akkurat som fusk så hadde det vært et bra åpningsspor på et album mulig hvis det blir, vi vet jo ikke altså hvis vi bare fortsetter sånn nå
og du kommer ned her nå, så kan det hende at vi skriver masse mye mer ting, og at det kanskje blir et album. Kanskje Christer Falk kan utnytte på, som LP også. Ja, det er jo tingen nå. Vinyl har jo kommet tilbake igjen. Ja. Nei, men det er toppest. Da tror jeg vi bare sier at dette var en... Folk dette jo av, så når vi prater om oss selv hele tiden, så da tror jeg vi bare introduserer låta og sier... Her den aller siste låta fra Fals Mathisen, Mad Money. Yes! Gold is God's money, old as mankind. Love and greed is like water and oil. Here comes Midas, generous and kind. A lot of people struggling tonight, crying 'cause they sold out their souls. Gone, they were digging for gold, but their guys took them into a hole. Only profit or loss is the Wizard of Oz. Windows wide open, the band on the cross. Mad money, that's what it is. Mad money, made of the fist. Mad money, that's what it is. Mad money. Think about this, mad money. That's what it is, mad money. Made of the fist, mad money. Think about this, mad money. On a beautiful place. I met him in a bar on Broadway, juggling bottles, girls, and cards. Said he had no wife, no limits, only limousines and bodyguards. There's a pack of thieves in your pockets, stealing your life, well they kiss your lips. There's no fraud if there's no cash, digital money is better than whips. Only profit, no loss, here's the Wizard of Oz. Windows wide open, the band on the cross. Mad money, that's what it is. Mad money, made of the fix. Mad money, think about this. Mad money, a beautiful piece. Mad money, that's what it is. Mad money, made of a fix. Mad money, think about this. Mad money, a beautiful piece. He's a Wizard of Oz. Windows wide open, the band of the cross. Mad money, that's what it is. Mad money, made of the fist. Mad money, that's what it is. Mad money, ah, beautiful voice. Mad money, think about this. Mad money, that's what it is. Mad money, that's what it is. Mad money, made of the fist. Mad money. Mad money, a beautiful place. Mad money, think about this. Mad money.